Mitt navn er Egil, og dette er den utrolig historien om byen under bakken. En hemmelig by, en møkkaby rett under oss, som jeg oppdaget en gang jeg satt på dassen. Jeg hadde dratt ned i do, men så så jeg noe. Det var en lapp fra en jente som utlet en gang. Lappen handlet om at hele møkkabyen var i stor fare, i skikkelig jøppardi. Folk var fanget av noe jeg ikke engang tør å si. Et slags vesen, en fær kreter, som skulle stinge kornlokka og knette alle i byen.